Han skulle komma att landa på inte mitt där, men Flåfärdsson ur Danmark var sanka touch timmar så han måste sätta sig i Kastrup att skriva. Men nu är han här kvar. Välkommen Jon Esbø. Tusen tack. Hvis du, som du sitter her i dag, kunne få et valg mellom å være en populær krimiforfatter, der har skrevet en bok der, eller du kunne velge å bli en fotballspiller i denne klubb, hva vil du så velge? Oi. Dette er drakten til Tottenham Hotspurs, som dere selvfølgelig alle vet. Og det er veldig enkelt valg. Hvis jeg kunne velge, så ville jeg spilt i den drakta her. Så vil du lime ditt forfatterskap? Ja. Ok, hvorfor det? Nei, det er veldig enkelt spørsmål. Jeg tror alle gutter som har spilt fotball føler det sånn. Jeg vet at Elton John og Rod Stewart ble spurt det samme spørsmålet om de kunne få lov til å bytte bort hele musikkarrieren sin mot å få lov til å spille en cupfinale på Wembley. Hva ville de gjort? Og begge to svarte at de heller ville spilt cupfinalen på Wembley. Selvfølgelig. Ja, du var fotballspiller i din tid i Norge. Hvor langt kom du som fotballspiller? Ja, jeg spilte i øverste divisjonen i Norge. Jeg debuterte jeg var 17 år. Og jeg trodde faktisk jeg skulle bli profesjonell fotballspiller, men det tror jeg alle 17-åringer tror. Men så røk jeg korsbånd i begge knærne da jeg var 19, så da var karrieren over. Og det var det hardt slag på det tidspunkt for deg? Ja, det var det, fordi jeg hadde ikke noen andre fremtidsplaner egentlig enn å spille fotball. Så da måtte jeg på en måte planlegge helt på nytt og finne ut hva jeg skulle gjøre. Og jeg bestemte meg for å studere økonomi, så det var fortsatt lenge til jeg skjønte at det var egentlig forfatter jeg var. For rundt det her med fotballene, for vi går til litteraturen, så var du strandet i København i går, og så skulle du flyve til feriene mens finalen i Champions League ble spillet. Ja. Og der kom en ordre fra København. Det kom en ordre. Hva var det? Ordren var at du skulle fikse at når jeg kom til, for som sagt det var teknisk problem på flyet, så jeg satt der i 10 timer og så på flyet mens det var Champions League, så du fikk beskjed om at du måtte på en eller annen måte få tatt opp den på en DVD, slik at når jeg kom på flyplassen så fikk jeg på meg øreklokker, så ingen fortalte meg hva resultatet var, og så dro vi rett opp hotellet, og så vi Champions League-matchen i opptak. Og det funkerte? Ja, jeg synes det, glimrende. I en selvbiografi skriver du at du lærte selvdisiplin i militæret i Nord-Norge. Hvordan det? Jeg hadde vel vært opp til da en person som tok ting som de kom. Jeg hadde vel sånn relativt lett for det på skolen, så jeg behøvde ikke å studere så veldig hardt. Og jeg hadde et ålreit fotballtalent, så jeg behøvde ikke trene så veldig hardt. Men det var vel først når jeg var i militæret at da hadde jeg skulket så veldig mye på skolen at jeg hadde fått dårlige karakterer. Jeg var ferdig som fotballspiller, og det var da jeg skjønte at du må faktisk jobbe nok så hardt for å oppnå det du vil og nå de målene du vil. Og det var en erfaring som jeg lærte nok så sent i livet da jeg da var 19 år. Det var første gang jeg satte meg ned. Da leste jeg hele pensum på videregående skole i løpet av et halvt år. Jeg tok alle eksamener om igjen. Og det er vel en erfaring som jeg har tatt med meg videre, tror jeg, også i skrivingen. Altså, før jeg begynte å skrive bøker, så spurte jeg en god venn, hva er det viktigste som forfatter? For han var da forfatter. Han sa, det viktigste som forfatter, det er ikke nødvendigvis at du har de beste ideene, eller at du skriver de vakreste setningene. Det aller viktigste er at du liker å sitte alene og jobbe hardt over lang tid. Og det høres jo veldig uromantisk ut, men nå etter å ha jobbet som forfatter i 10 år, så tror jeg faktisk at jeg vil gitt det samme rådet til noen forfatter, at det er for å bli forfatter så må du først og fremst ha veldig lyst til å skrive bøker. Og skrive bøker er hardt arbeid, og det krever disiplin.